Ja, til 8 vers som i øyla gau vi. Til tja Jesaja 22. Leser først King James. Og det skal bære av ut i deg, at hans arabiri skal være tidsin bort om man er tunn i øksel, og hans åk om man er tunn i holse, og åkje skal være øyelagt orsaka av salvingene. Åkje skal være øyelagt orsaka av salvingene. At det lever så snar King James ensko. The yoke shall be destroyed because of the anointing. Because of the anointing. Jeg har hørt nekvar taler ut fra sin åren her. Og at det åkje, altså, det er altså, nekka som futjenden legger at det nekka som blev lagt at det og i futjendans lande. Det vil sige sint og tingt og birar, kvøl, sjuka og imist som ligger åkon og i sin løyven. Og hva er så salvingen? Jo, det er Guds kraft og åkon, høyla i anden, ta i han ruser opp, ta i vi få en oppenbering av tog at Jesus er borget her, ta i vi få en oppenbering om det at vi pjøs ikke bære det her. Vi kunne bære det til Jesus, etter at Guds kraft ruser opp og åkon sånn at vi får siren i det her, ikke i åkara holde, men årsak av salvingene. Hva er salvingen? Til nærvære høylags anda. The yoke shall be destroyed because of the anointing. Og hatta tenkjist òsne tog som stendur tja Lukas 4:18. Varst du salvingen er ikke, salvingen er ongan tog, leisriven av Jesus Kristi. Varst du vid hvor har vi tali andan og jokkon? Til tog vid Jesu Kristus. Vi vaska i hans blaue, og ta kjemmer høyla i anden iver okkon. Vi kjenner ikke høyla i andan og æren, altså vi heva han ikke æren. Lukas 4:18, her sier Jesus inn i synagogen i Nazaret, Shannoid, Andi Herran, han leser seg Jesaja, øyntrus. Andi Herrans pjammer, er til at han vil salva med Jesus Kristus merker hin salva i, eller Kristus merker hin salva i, salva med til å prætika gledebåskapen for din fatøko. Men ikke bare til. Han har sendt med at grøa til hjertabrott nå, at prætika utfrujan, for tommen bund nå, til at det her, jeg var bunden, jeg var under en åkje, til å bæra birar, som futjenden har lagt av det, etla løyve, etla virkskiften utunne løyve, du veist, prætika utfrujan fyrir tommen bund nå, og endurhøntan av sjøen fyrir henne blindo, er sett og i fralse, de som knust. Sett og i fralse, de som knust. Hatta var det som Jesus Kristus sier at han var salvar til å gjøre. Han sier at hentan det dette årginge ut for øyrentykkere. Og så begynner han at løse mennesker, at grøa mennesker. Men det ultimativa er til at vi vil ha løst for okra syndaskuld, okra syndabyrå. Men øysen er anna enn det. Djevelen vil halda mennesker nyrre, halda deg bunden og i ötlun. Til djevelen som binder mennesker, til salvingen som løyser mennesker. Atter til Jesaja 28. Og det åkje skal være øyelagt årsak av salvingene. Lett jeg nå hoppa til Gjerninger Apostlene 28. 38. Gjerninger Apostlene 28. Fra 23, til året sier Petruprætikar, til året sier kjennatid, som var kundgjørst utgjøkken atla Judeo, og byrja ifra Galileo, etter tandaupen som Johannes prætikar. Hvordan så god salvaie Jesus ur Nazaret, vi halgandanon og vi kraft, som för gerande gott og grøande ødel som var koa i av djevelen.
tog at god var vi honom. Sagt du? Jesus kom ikke her til å legge synd, eller legge byrar og sjuko av mennesker. Han kom å løse mennesker. Og det gjør det salvingen som han heier. Den kraften han var salvar vid Hellig Andan og vid kraft. Det vil si at han heier Hellig Andan og Guds kraft i seg og i seg om seg. Til tess, til å gjøre det undrene. Hellig Anden gjør det undrene. Oi og vi Jesus. Halleluja. Og her stender det at hvis vi får atter til Jesaja 28, at åtje skal være øyelagt årsak av salvingene. Tog elsker jeg at det her året her. Tog jeg tenker Heilig Andans salving og mer, vet du, å være sterskere gode, til å være sterskere i andan. Så at, og det ikke at du lyder av det sjølvan, til at du lyder av Guds kraft, hansara kraft, hansara forløyga, at du lyder av han, at han til en armor, ikke en holdslig armor. Bannar vet han stendet av tja Jeremia, som leder holdt ved armsyn. Nei, vi skulle leta god ved okkara arm, ikke nøyd? Men så er det hvert Victor Danielsen sier her i den samme versen. Tan det skal byrja hans er være tidsen av økseltøyne, og hans er av holsetøyne. Ja, åkje skal bresta fyrir fite. Fite. Og dal. Ja, av over fite skal åkje brottna. Vet du hvordan jeg har alltid skilt det her? At du skal bli så føyter at Lukas som ut under kjøtet, akkurat som du blir stersker, og at du har etter så nek for et eller annet, blir så føyter at du skal åkje brottna. Hatt ikke salvelse. Hva sier så den gamle danska? Hon sier, og åget skal forderves for hans skuld, som salvet med olje. Sagt du? At det synes Arvis tutt, ikke ordentlig rett, King James har rett, holdt sikkert. Men, at her som tar tøya som fite, tar tøya den gamle danska som olje, eller salvelse, salving. Så det er så vel. 8 vers som vi elsker. Det Jesaja 9:9. Jesaja 9:9. Og King James. Så skulle ta øktast navn Herrans ur vestre, og hans er dord fra solarisen. Ta i futjenden skal komme inn som en flau, skal ande Herrans litta opp et hermerke i møte honom. Ta i futjenden kjenner inn som en flau, så skal ande Herrans komme i middelen okkon og futjendan og litta opp et hermerke. Hva er et hermerke? Det her av valgte. Her slipper du ikke forboi galle. Skal du tekes i følelsen her, så skal du forboi med. Det vil si at ande Herrans verger, det er det som han sier. Den Bibelen jeg har brukt til Bibelen Chadal, som jeg har brukt i Herrans år, han sier sånn her, til at nu kommer han en innebyrder streimur, som øster opp av andablåster i Herrans. Hetta sier til at fudgjenden til han kommer, han øster opp av andablåster i Herrans. Av andablåster i Herrans. Andablåster, ikke anda. Men han øster opp av andablåster i Herrans. Herren har sendt fudgjenden at teka oppon. Det er ikke det som stender her. Det er ikke det som King James sier. When the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall raise up a standard against him. The Spirit of the Lord shall raise up a standard against him. Til det som jeg elsker vi som versen her, og det har vi endelig finnet rett, og i føreske King James, gjør så vel. Til sjølvande vid sånne kristne, bibeltryggvande folk,
som omboi i Valdensaren og i Textus Receptus og i reformasjonen. Reformasjonen var Guds verk, ta i Textus Receptus og masoretiske teksteren kom fram og i øynare bok. Ta kom vekking årsek av tog. Større vekking enn nekran tog, og større ljus, og større kolvelting. Ta kolvelte allan Vesterhøymen. Det var årsek av tog at det kom, at òsne renessansan kom, og industrialden og alt det her. Det kom årsek av tog at Guds røyne år var kommet. Til vit som øya bøyblene, og vit hava ta røttu bøyblene, vit hava ikkje, den opprunalige teksteren ikkje en gnostisk tekstur, som avnoktar jomfruføringsna, avnoktar Jesus Kristi goddomløyga, avnoktar hans himmelsfer, Markus 16, 9-20, avnoktar at Jesus Kristus, løyser Kristus fra Jesus, tåler ikke så Jesus Kristus saman. Varst du Jesus Kristus en av oss personer? Ikke bare Jesus. Det er så viktig at han øyde Jesus Kristus. Og at han god. Det er så rævlig viktig. Til annars han bare en gaur personer, en profeter, og et eller annet. Men til at han god, til gjør han sånn blau, særstakt, det gjør det vi han, og det gjør det vi hans blau, at det et høylagt offer som kunde betala for allar heimsins synder. Så som vi kunne fære ut allan heim og bo for öllum falkon, at vi bare vi vende til trygg og komma til trygg av Jesus Krist, hans fullgjørda verk av Golgata krosset, at han døy for deg, at han var griven, og at han har tre deg røys opp, 4:15, 8-4. Båda med det, at jøkken til så vil det frelst. Tog elsker Efesus brev 3:9. Efesus 3:9. Tog at det var Jesus Krist vi, og enda i skapene. Hikk, Efesus 3:9. Og å få allar menn at sjå, hva samfunnet løndardomsins, som fra byrjan veraldarinnar hever vært fjaldur i gode, som skapte ödel ting vi Jesus Kristi. Ikke saman vi, men vi bruk av. Vi Jesus Kristi. Enska King James, Ephesians 3:9. And to make all men see what is the fellowship of the mystery, which from the beginning of the world hath been hid in God, who created all things by Jesus Christ, så to Jesus Christ, som skapte öll ting vi Jesus Kristi. Hatta stendur ikkje og i gnostiskon perversjonen ur djevelsens Alexandrium, omboei og i Bibelen tjatikon, som det enn sleve iver og snodda etter. Jeg leser i Bibelen tjadal, fjaldur i gode, som skapte, som allar loter hever skapa. Ikke vi Jesus Kristi. Sars du? Det var nere i Alexandri at tar fjerna av Jesus Krist. Det er Satan brukte dør. Her var en katekiskur skole, en gnostiskur skole. Tar mest framtrakkande mennir her var Origen, Clement og Philo og ærer. Og tar korrupterer av skriftene, tar tog og ur, tar fjerna av. Det er ikke så at gnostisk handrit det opprunalige, og vi kristne har lagt av trætgodsåret. Det er ikke sannhøyt. For til at ikke høtt i blokken. For til vil de være brender av baller. For til skulle de døy. Nå leser jeg korrupsjonen av Victor Danielsen. Og fra evig tøyen har vært fjalt i gode, som alt har skapt. Ikke vi Jesus Kristus, sagt du det?
Nu leser jeg det gamle dansko. Heldur du hon hefur det vi? Jeg tar kanskje lukka tryggva. Efesus 3:9 det gamle dansko. Har vært skjult i god, som skapte alle ting ved Jesum Kristum. Hatt Guds ord. Til et vers som ser gau i Rom 8:8. Her i Dahl og Victor bare hava fyrre helten av versen. Det manglar helten av versen. Til tessvegna nu ongen fordøming tja tøymon som i Kristi Jesus. Ta setta punktum her. King James heldur affram, som genga ikkje etter kjøtenon, men etter andanon. Det nemlig hatt en treit, at ikke fordøming for det som i Kristi Jesus, men du måst genga etter andanon, ikkje etter kjøtenon. Du kan ikke liva i kjøtenon, og ikke fordøming for det. Men det det som tar halta, og det det som vil prætika. Ta det sette punktum her. Du Kristus, så ikke fordøming. Ikke fordøming til alt lukka mykje. At det passar babsunnen oalmyndelig vel. Nei, du skal genga i andanon, og skal du genga i andanon, så skal du liva rønt. Så skal du liva ikkje uisint. Ikkje, vi sier ikke til at du er syndafruger, vi sier ikke til at du omgang syndar, men du kan ikke liva i synd. Du skal genga etter andanon, ikkje genga etter kjøtnon. Gong du etter kjøtnon, så liv du etter kjøtnon. Ja. Det stendur også i vers 6 i samme kapitlet. Nei, vers 5, ja. Til tar som etter kjøtenon, oi hoa tingene av kjøtenon, men tar som etter andanon, tingene av andanon. Til at være kjøtlige hoavur deie, men at være andlige hoavur loiv og frier. Du kjøtlige hoavur, så det deie. Av til at hin kjøtlige horen futjenskaper med det gode. Futjenskaper med det gode. Ta kan ikke være ikke fordøming for det. Du staddur i tog? Nei, du skal velja å genge etter andanon. Til at han ikke undergiven for Guds lov, vust oi heldur kan være. Og Galaterbrev 5 lærer okkur negv akkurat til å genge etter kjøtenon, eller genge etter andanon. Galaterbrev 5, fra vers 16. Hetta sier ta genju i andanon, og til skulle ikkje fullføra gyrind kjøtsins. Skal ikkje fullføra, til det gonger du, du kjøtlig hoavur og gonger etter kjøtnon, så lever du i konstantare synd. Og så ikke så snart vi tar etter ikke fordøming. Men det støvende der, og i middel nekv kristen, at det liva regulert i synd, og sier at det, og tryggva tog, etter ikke fordøming for deg. Det da vurst. Ganger du i kjøten, så slett jo Kristus. Livet du regulert bare det, og alt ut liv i kjøten, så du deier. Du har kjøtet gyrnast mot andanon, og anden mot kjøten, og jeg sier du anstødd kvart for hinnon, så at du kunne ikke gjøre til tingene som du vil du. Men om tid være løyter av andanon, det ikke under lovene. Jeg leser hvor jeg her i Galaterbrev 5. Nå kjøtsens versk du ei sund, hver du hesse, hårdømur, siløyse, eurøynska, kjentska, avgodaderskan. Hette det som du gjerst hvis du gonger til kjøtnen. Avgodaderskan, heksakunstur, hætur, sundurlinde, kapstrui, vrøye, klantur, tvoidrotter, renglærur, heresis, renglærur, øvundanir, mirir, fylskapur, avlataskapir og tøylukt. Hvert sier tykkun framan undan, og ni har sagt tykkun og i farnare tøy, at tøyr som gjerra slukar luter skulle ikkje arva kongadømme gods. Livet du i kjøtenen, så er det kristen. Du arver ikke kongadømme gods heldur. Tøy skulle vi gjøre okra lika dagliga, og velja livet etter andan, så er det ikke fordøming for jokkun. Det ikke gjerningskristen nummer å lykke av alt. Tøy at det spretter ut fra tøy at vi sett inn i Krist, og vi får hans anda, og vi skulle, men så skulle livet etter tunnutja menneskene, genga fram etter tøy, og vekse i tøy, og det gamle skal gjerast, til det som vi, til tøy være vi døypt, til en myndu på det, ikke til at det hender bare
Nu det bara ordna. Nå det en utvartes erklæring. Det en boan för omheimen och andra världen och ödlun och för gode. Vad du vill, vad du väljer. Det vad det Vers 22, men avvøkstur andans kærløyge, glede, fri og lengme, mildseme, gauseme, trygg, eimjukløyge, frahaldseme, og møte slukun ongjen lov. Og tar som Krists, heva krossfest, kjøte vi listunon og gjerndunun. Krossfest. Det det som sier til kun. Det ikke gass, det ikke luft som jeg sier. Jeg har grøyne minimale. Det var ikke vel, det var stå østene. Ja, hvis du ikke var det, så putt vi der. For omkring ærestand. Det tilsvegna nå ongjen fordøming av tøymen som i Kristi Jesus, som geng ikke etter kjøten, men etter andanen. Gjør så vel. Det viser seg, jeg husker et her og det, jeg sier innsløyende, bare det ikke for turistlig, bare det ikke være til at de kjenner at Jehova vittner, at de kommer og godt til folk og sier, de vil gjerne tåsa vi folk Guds ord. De tåsa Guds ord, det bare Guds ord, og tror ikke rett til dem, det alt for kjærst. Jeg vil ikke være en sluker som bare tåsar Bibelene, men også jeg vil boa Guds ord. Og ta suttje, jeg sa det i en innslæn, eller til sørste, som gjør det på en tid om Rom 8:8, at Arne visste jeg, så prætika jeg Guds ord, og det skulle helst være en blandinger, bare av sånn her, man viser av, og også til at året, det rette året vil boa. Gjerningane 4:22. Gjerningane 4:22. Du av sonnen og møtet hun høyleia badne, Jesus, kvann du hever salva. Hun høyleia badne. Bibelen Jadal og Victor sier, hun høyleia tænare. King James sier child. Gamla danska sier badne. Det heldige baden alltid. Nå er det til at jeg har ikke Kanada. Ja, til de har i sannhet forsamlet seg mot ditt hellige barn, Jesum. Og hva prædikat her? Og i mån til tænare? Jeg vet tænare her. Men vi har ikke sonarskap tja feiren og på samme måte som Jesus sier. Og hever, Jesus Guds øyngittne sonur. Det vi ikke. Vi født av gode, du vi endurfødt, men han var gitten og i maurluvnen av Mario. Tog han Guds øyngittne sonur. Vi ok, Petrus brev, 4 Petrus 8 sier at vi gitten av hans åre, men det jo ekkert ande og ekkert endurføring, men Jesus likamlige gitten av gode feir. Tog han Guds feirs baden, og det tar det stendig baden, så prætika det og lærer og minner av Jesu Kristi goddomløyga, at han sonur feirsins, til beia til Guds, og sier vi god, om Jesus, at han Guds baden, altså det vil si Guds sonur, ja? Guds baden. Thy holy child, Jesus. Det absolutt betre og omanfyr og røynar og skuirare, og ærar Jesus mer enn å si til at han var hans tænare. Gjør så vel. Efesus 4:13 atter et vers som boar og lærer og minner av at god feir Jesus Kristi feir og han hans soner. Og det manglar i Bibelen til alle Victor. Hvis det kunne kallas Bibler. Efesus 3:14 omskylda. Efesus 3:14. For i hesa grund bodje knæmøyne at feir vårs Herre Jesu Kristus. For i hesa grund bodje knæmøyne at, det vil si møtveis, feir vårs Herre Jesu Kristus. Bodje knæmøyne at feir vårs Herre Jesu Kristus. Efesus 3:14 og Bibelen Jadal. Tessvegna det at de bodje knæmøyne for feir nå. Hver Jesus Kristus blevet av?
Og nå leser jeg at her tja Viktor tog det etter bodje knømøyne for fægeren. Jesus Kristus manglar. Legg du ikke ut det, så kan du skamma deg av til en lorst enda klodde. Jeg legger ikke ut hva hver sier, men God hever ikke skrivet en bok. Her som ting og høyter, og hvordan ofte hele anden kommer fire, og hvordan ofte året ved stauren kommer fire, kan døyles for 6. Og hvordan du løyter så nøy, hvordan ofte kommer hatt 4, hatt kommer 6-4. 6-4-4. Hvordan ofte kommer hatt 4 her, 6-4. Hvordan ofte kommer det 4 her, 6-4. Hvordan ofte kommer middelengång med 4 og i Bibelen Tjadale Viktor, 6-4. Hvordan ofte 4 i King James, 6-4. Så ofta som holder andre 4 i Efesbrevnen i King James, 6-4. Så ofta som holder andre 4 i 4 Petrus brev i King James, 6-4. Og så videre. Da man ser at det her, du pjus ikke være vitenskapsmedverland, du pjus ikke være tekstkritiker eller gynge tjej og til teologiskole eller neka som helst. Du skal bare kjenne godt og vite at det, altså du pjus ikke mer enn å suttje seg tingene, og du kan suttje det og han er King James, og han er enskar King James, kan du suttje det her. Og her er trett, hvordan ofte Jerusalem kommer fyr i King James kan bøydes for seg. Og i Bibelen Tjadale Viktor mangler tverrfyrer. Det er skjeg ganger ikke på det. Jesus Kristus i King James, det kan bøydes for seg. Høyla i anden, hvordan ofte han kommer fyr, det kan bøydes for seg. Hvordan ofte god kommer fyr, det kan bøydes for seg. Alt kan bøydes for seg. Så det er pura grått. Jeg pjust ikke mer å vite enn det. Ok, men hatte så bautjen, men jeg følte det lengt av jeg visste teitingene. Jeg følte det da jeg hørte King James, og da jeg så henne, da jeg tog han opp i hendene og helt av henne, og bare åpna henne. Da sier anden og i munnen hjärsta, hette er Guds perfekte ord. Det var i 51 eller 52. Jeg har vitat det så gjerne. Men det tok meg under 2 måneder vi daglig en bibellesning i at jeg presset meg inn, hun er akkurat som innsikla. Det er akkurat som hun er innsikla, det er akkurat som at her er murer, her er, du varst, annakvart, legger du ikke øynene, så er det utenfor, og du sagt ikke. Det er bare, du heldur det, du hikker etter sånn her, du regner å lese at det sier der hverskje øyt et eller annet. Men teker du og Jesu kappa og først bia, har jeg åpnet det for meg. La meg skilje til. Jeg skal skilje til, og hever du så mye viring for god ut under hjertet, at ok, først har han gjør det væren vid til at hette er hon, at du så teker støv, ok, hvis hette er hon, ja, så får jeg ikke bruke ærer. Jeg får ikke bruke ærer, og lukka som supplera forkjærstar korrupta bibler vid til røyto. Nei, jeg legger der korrupta til suyes, bruker det slett ikke. Og jeg bruker bæra til sånn. Henne vil jeg elska, henne vil jeg kjenne og eta. Et er nøyme. Og gjerst du til, og leser du henne daglige, så åpnes de for deg. Ikke utan andan, heilig anden hjelper deg. Og så knappt det så åpnast opp. Det er akkurat som at av forheng fra, og du slipper inn. Og så sørst du alt disse tingene her. Og du får det elska de sned i årene. Men ta jeg tås jo om alt det her, så tås jeg også om hessa. Det hendan her, hon er ikke langere fra en førestelande person enn hva hendan er fra en engsttelande. Og en engsttalande, han må pressas inn i hesa. Det tekker en 2 måneder. Tja øyne som hever lys i æra bibler, som veler å velja seg at venja seg ved King James.
Det teker en 2 måneder til honom at komme nu igjen. Det gjør det ikke mer kurser, og jeg do lukka av engst som først. Og jeg måtte lese henne i 8-2 år, og han skilte alt først et øyneste 8 år i her. Men det hendte jo østene. Begynner du å lese hesa, og begynner ha det anden åpnende for der, så gjør han det. Men det var ikke utan strøy. Men hon til verd. Men for det første så måste du innsøke det og velge det. Jeg får prøve å lese henne. Jeg får lese henne. Og gjør det så. Les henne, bruk henne, og be hele anden åpnende for der. Her omkring ned i setninger og her. Og hvis du var sånn jeg stod i for til valgene, skal jeg forsimple det her? Skal jeg øynfalde det, eller skal jeg lette det være? Det var omgående nekker i min hjerte, at det skulle lette det være. Hendan er ikke simpel. Jeg tar ikke god for at hun ikke er så simpel. Hvor skal det være simpel? Nei, hvis jeg hele anden lærer meg, så kan jeg skilje alt. Det er rett i innstillingen. Han skal lære meg, og så lyder du av han, og så setter du det bare og leser. Og byr åren, og høyt når han trobeløkker, så byr du. Hvis du, her vil jeg bya. Det skal man ikke gjøre så høyt rævlig innviklet. Du må kunne bya en setning nær som helst. Herre, hjelp meg hvis ned. Det må være nok. Herre, hjelp meg hvis ned. Herren veit. Han veit hva du mener vi. Du bør ikke forklare. Bare du skal bya, så blir du 2 minutter. Nei, så er det du begynner dagen vi en lengre bøn. Her som du avkallar han og prøyser han, og først gjør avvist ting. Men så i jøkken dagen, tar du sett ned og leser så måste du kunne bare lykke høyt av han. Herre, hjelp meg hvis ned. Hva merker det her? Herre, vis meg det her. Åpne det for meg. Og han vil gjøre det. Herren sikten det til tess. Amen. 4 Peter 8:22. 4 Peter 8:22. Jeg har tås om jeg har nevnt her fire at alt kan bytas ved tjei og i King James. Til dømes året, her som Jesus her som året bokstavlig en personer. Til dømes Johannes 8:8, og i fyrsten var året, og året var så god, og året var god. Og så vil året vil kalla han. Her sagt det at det en person, ikke til å skrive i året, men til å i holde kommende året. Det her kommer 4 tjeiferer, og i tog, her som det stender ved stauren og i King James, her som det klart av en personer, og til alt skrivet av Johannes. Johannes evangelium 8, og i første Johannes brevet 8 og 5, og åpenberingen 9, tjeiferer til samans. Mangla det i 1. Johannes 5:6, så fettlet han nere 6 fra 6. Til øyre være 6, sjølvande til. Det ser vi her i 4. Peters brev 8:22. Peter skriver 2 brev, 1. og 2. Peters brev. Høyla i anden kommer 4 tjeiferer i King James Bibelene, men bare i King James og Textus Receptus og i Alexandrisk perversjonen her manglar høyla i anden og i 4. Peter 8:22 og ta fettler nira 6. Høyla i anden røysen tjeiferer i Efesusbrevnen og i King James Bibelene, men øynestene i Efesusbrevnen manglar han. Øynestene i Efesusbrevnen manglar han. Og i Bibelen er alle viktor, og ta fettler røysen nira 6. Her sørst du til at det hatt antikrist i Bibelen, alt det som vi kommer Jesus, ta fettler fra 6 ned til 6, og tar det antikrist. Ta det øyn som gjør seg sjåvan til Krist, men ikke til. Han bor i Bibelen, Jadal og Viktor. Jesus Kristus bor i Bibelen, King James Bibelen, og føresko King James. Og her bor øysene halvdje anden.
Vi leser 4 Petrusbrev 8:22. Vi tar at det var skurga tykkara svaler og at luja sannløgan, djøgnun andan, et falsavun alskje av brørenun. Årene djøgnun andan mangla i Bibelen til Dahl og Viktor. Her sendte tar jeg rønsa sånne svaler og jeg luja sannløgan, men ikke djøgnun andan. Det vil si at det blir kjøtligt, det torrare strev, men det til at du kommer og du først og djøgnun andan, så det til at du gonger i andan, du er uilaten andan, Jesu Kristi anda, akkurat som det første som vi løser her i Jesaja 22, at åtje brottnar og sjekk av salvingene. Det er Guds kraft ut her. Det tar du såje saft ur vintränen och du är fotler av Guds löjve, du lyser Guds år, du bie och du gånger varliga jøgn löjve. Du lever rönt, du rönsade, du leter onka synd hängupjatar, hon vill vaska av, jotta, gör det upp på ena vägen, och så gånger du fram och i andan och du är löjen, tar god kallade till näka. Till att gänga, till att färre jøgn andan, till att gänga andan så vi, till att gänga efter andan. Rom 8:8. Det er tessvegna nu ikke fordøming tja tøymon, som i Kristi Jesu, som genga, ikke etter kjøtnen, men etter andan. Du måst genga etter andan. Og til jøkken andan, at du lujer sannløygan, og erst førefri at elska vi av falsavun altskje, av falsavun kærløyga. Ekta om kærløyga, onga lauter, ekta. Og det føler folk. Det vita deg. Ja, halleluja. Da vi leser at det er i King James, ensko. De vet at det er i King James, så kan det lykkes å være at han føresk at hun er jo kommet ut i Shannoid. Hun er kommet ut. Halleluja. Seeing ye have purified your souls in obeying the truth through the Spirit unto unfeigned love of the brethren. Through the Spirit skal standa. Skal jeg lese gamle danske fyr der? Orska du da? Tåler du da? Eller har du ilt? Jeg tror kanskje hitja i Dahl og Viktor hvis du legger ui. For mer er det nok å si at det manglar her. Jeg vet hva manglar her. Den gamla danska. Nå leser jeg henne. 8:22. Renser eders sjele i sannhets lydighet, formeddelst ånden. Formeddelst, det merker omveist til det samme som i jøknen. Gammalt angst, Guds ord, gjør så vel.